alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlog. Hvis dere er ny, så velkommen, og takk for at du kommer innom. Jeg spurte på Snapchat i går om noen ville vært interessert i en liten vlogg for en liten kjæreste spa-tur. I Fredrikskap på et sted som er sånn en time unna, som er veldig, veldig fint, som jeg har vært på før. Så det kommer til å bli veldig, veldig bra, så nå skal vi egentlig bare teste bilen, og så skal vi dra. Koser du? Ja. Så nå sitter jeg og koser meg skikkelig. Det er så deilig å være her igjen. Koser meg med en øl. Så nå kan jeg ikke klage, altså. Fredrik skal bade innsjøen her. Den er iskald. Eller innsjø, dammen heter ikke den. Det er ikke en innsjø, nei. Var det gøy? Han vil egentlig. Vil du bade? Jeg kan det. Det er ikke farlig. Hvorfor er det? Ja. Er det kaldt? Hæ? Er det kaldt? Ja, det gjør det. Nå skal jeg gå en tur til. En tur til? Jeg tenkte vi skulle ta litt bastu. Jeg tror vi kan ta med kameraet inn, for da blir det bare dogget. Så nå tusler vi bort til sesjonen, for vi var sånn noob at begge to kalte å glemme en lader. Noob? Noob, ja. Håper vi samme lader, hvis ikke det er kris. Jeg har sånn 2% igjen på mobilen min. Så jeg tenker at når vi kommer tilbake, så kan vi sikkert vise dere hotellrommet vårt. Vi har i hvert fall bestilt litt room service nå, så den kommer om en sånn 45 minutter. Og jeg vil si biff. Og dessert, så det blir veldig godt. Så nå tenkte jeg å kunne vise dere i rommet. Så er det gangen, den har vært så snill. Og når du har hund, så ordner jeg hundens seng. Og så skål. Og så tror jeg vi legger gjennom mat og bæsjebord og sånn. Så her er gangen. Så kommer vi inn til soverommet. Se så fint. Med TV, stol her i seng, kreativt her, og så har vi et bad her. Bare et enkelt, enkelt bad, bare for å gå på do på en måte. Og så har du et enda et bad her, med stor, deilig dusj. Med lys inn, ja. Og her er på en måte der du putter tennene, vasker ansiktet og sånn, sminkespeil. Så fint. Det liker så godt det er sånn steiner rundt hele. Så kommer vi til bastua. Det er rot her, sorry, for vi har håndduk overalt og... Så er bastua. Her var vi inne i stad, etter vi hadde badet. Det var et kjempedeilig badekar. Og der har du på en skikkelig digg peis som går på meg ut i stua. Og så har du et skikkelig sånn koselig sittested som du kan lese bok. Imens man ser ut på den fine utsikten. Så her har vi stua, litt spiseområde. Ut igjen her til balkongen. Så har vi peisen, TV. Og så en liten lounge, en liten sofa, krok. Dette er så
så fint och kosa sån här. Så nu tror jag I för dig ska beställa frukost imorgon. Det här som du kan göra dagen för. Att man liksom kryssar av akademer hade inkluderat I själva uppehållet. Det vill finna ut vad jag ska ha. Jag tror det avokado toast eller lite sån. Så omelett eller? Och är det här för bägge? Är det här för Nej, vi tar bara två på den samma. Och sån ja. Jag vet inte, jag tror vi bara måste se. Nam nam, här ska vi äta middag. Gläder mig så sykt mycket. Det här är biff med bakt potatis med och lökringat med och så ska Fredrik ha den där. Och grönsaker och så har vi massa skärling. Digga här bröd och så har jag desserten varit på. Tass. Vi koser oss med lite mat och sån. Bara slappa lite. Så nu ska vi se film. Så vi ska bara se på sängen. Spitt lite chips. Jag har cheat day idag. Eller jag har väl egentligen begge två. Kunde gjort det mye mer extremt. Men ja. Så vi ska koser oss med lite chips. Och ska vi se film. Jag tror Fredrik har lastat den här. Den 12. Mann. Så jag tror kanske han ville se den. Så nu ringte jag akkurat resepsjonen för att spørre hvor treningssenteret, for jeg har ikke vært der før. Og så har vi sitt vanskelig å finne fram, så det som her, som jeg ikke har vist dere på kameraene, at hver villa, som vi har sin private døtler, altså det høres helt, ja, som gjør alt, som kjører sånn som jeg går, kjørte dem opp til de 100 meterne opp til spaet og følte dem akkurat inn i rommet mitt. Og ja, så det vel ekstremt bra service her, det helt sykt, så nå ringte jeg, han bare, Nei, vi skal sende bøtleren din så han kan hjelpe deg. Og jeg bare, ja, men det vannflaska der og sånn? Han bare, nei, ikke tenk på det. Bøtleren tar med alt. Jeg bare, herregud, føler meg som en kong eller noe sånt der. Så han kommer og henter meg nå. Og så skal han kjøre meg til treningssenteret, som sikkert ikke så langt nedfra. Men hun sa at det var vanskelig å finne frem, så da får vi bare få vente med. Veldig varmt over fisk, og det jo fortsatt tidlig på morgenen, eller ikke tidlig på morgenen, men det jo fortsatt tidlig på dagen I hvert fall. Så det skikkelig digg varme her og sånn. Så det hadde egentlig vært digg å bare vært her hele dag og nyte sola og sånn, men vi skal jo vært her noen timer til da. Så det fortsatt litt igjen å nyte. Så ja, nå gleder vi til å spise frokost. Det skikkelig deilig. Vi har bestilt så mye digg, så det blir dritt deilig. Se på alt det her. Namn. Bikinen min og jeg skal hoppe ut I jacuzzien Heia, hvor det går, mamma Hugo badet litt, faktisk. De badet?
mens vi ser på Paradise Hotel. Skal bruke Glenn Gloss sin Gravity Mode Firming Treatment. Den som har sånn med stjerna og glitter i. Og jeg har faktisk mistet meg. Det er perfekt når man skal ta på. Jeg må ordne det i dag eller i morgen. Sikkert i morgen. Før man er på hotell og får sånne sånn spate, sånn så må man jo pamper opp. Jeg tenkte litt, jeg hadde med sminket, men jeg tror egentlig ikke jeg har planen å ha med sminket. Jeg snakket litt på Snapchat nå om at jeg vil prøve å være litt flinkere med å gjøre mer sminketing på YouTube her nå, for at det har vært lenge siden jeg gjort det sist. Det er jo egentlig en sminke, det er jo det på en måte jeg gjør, men jeg har vært så gøy med klær og det her med vlogs og sånne teste, så har liksom ikke dutt ut av det, men har liksom vært gøy å ha litt bare, eller liksom gjort det litt da. Ikke bare sminke liksom, men nå ser jeg absolutt at jeg savner å gjøre sminkevideoer, eller ja, sminkerelaterte ting da. Og den her, når den tørker, så er det bare sånn du drar av. Dere har sikkert sett den her mange ganger før. Men man drar den av når man er ferdig, og det synes jeg er så deilig. Trenger aldri å vaske og skylle og sånn. Vil du ha, Fredrik? Ellers takk. Fredrik, jeg har for bra hud til den da. Fredrik mener han har for bra hud til å ha på en smaske. Det kan diskuteres. Se på den her. Sorry. Se så kul. Så det var super deilig å bare slappe hver en dag. Så nå må vi dra hjem. Vi kunne egentlig vært der mye lengre, men Fredrik har trening klokka 4. Men både Fredrik og Hugo har koset oss masse, så vi er kjempefornøyde.